Ildmannen, det henspiller på en viktig handlingstråd i boken, som handler om en brandstifter. Og i mange av kapitlene så følger vi denne brandstifteren fra åsted til åsted. En stall brenner ned, og nærmere 30 hester brenner inne. Så er det en barnehage som antennes, og et ungdomshjem. Og alle disse stedene er knyttet til brandstifterens bittre oppvekst. Og Ildmannen er da noe i kretsen rundt hans tenkning. Han har en slags fantasifigur som egentlig er Ildmannen. Jeg tror nok i alle romanene mine så er det et utgangspunkt i personer og i relasjoner mellom personer som står hverandre nær. Det kan være brødre, søstre, mor, far, barn. Og så skriver jeg meg inn i et spenningsplott ut fra at jeg utvikler noe rundt disse personene. Så primært kommer nok karakterene for meg. Men plottet betyr jo selvfølgelig også mye, men jeg har ikke tenkt ut et plott på forhånd hvor jeg plasserer personer inni. Det er mer motsatt. Det jeg utforsker i Ildmannen har nok å gjøre med en psyke i ubalanse. Og det har å gjøre med ungdom som trekkes mot miljøer der man er villig til å begå voldelige overgrep for å forsvare det man oppfatter som sin egen kultur. Her er det i Ildmannen en ung gutt som blir trukket inn i et slikt miljø, der noen ser det som sin oppgave å forsvare de vestlige verdier mot det de anser som den islamske trussel. Det er en annen viktig tråd i boken. Og jeg er også opptatt av hvordan noen mennesker kommer i maktposisjon i forhold til andre, ved at de kan spille på en eller annen form for viten om den andre, som gjør den andre usikker. Så her er det flere temaer, og veldig mye går på grenser, respekt for grenser eller grenseoverskridelser. Historien utvikler seg underveis. Jeg har gjort veldig lite bestemmelser rundt plott når jeg begynner å skrive. Det er veldig drevet av karakterene og hvordan de utvikler seg. Jeg kan følge en karakter fra en situasjon til en annen. Og da blir jeg på et sett og vis kjent med denne karakteren. Jeg vet ikke alltid hvor, ofte vet jeg ikke helt hvor vedkommende skal. Men det oppdager jeg underveis. Og så etter hvert utvikler det seg et plott. Og på et tidspunkt så er jeg nødt til å gjøre en del systematiske grep rundt et plott, sånn at det henger sammen. For det skal være en kjerne av et plott som du kan følge som leser. Og rundt forbrytelse, oppklaring, hvor du som leser også får mulighet til å tenke underveis hva er det som har skjedd. Og ikke bare hvorfor, som jo opptar meg. Og derfor så vil det også være en systematisk prosess, men den kommer ofte sekundært til, i forhold til at karakterene får leve sitt eget liv. Jeg er opptatt av at leserne skal få med seg en opplevelse og en slags å bli engasjert i noen personer og deres skjebner så sterkt at de kan ha dem med seg etter å ha lukket boken og ha med seg noen spørsmål og noe en nysgjerrighet på hvem disse menneskene er og var og hva som skjer med dem videre utover det som står i boken, at leseren blir en meddikter.